Det er jo grunn ganske ok å samle gode partikollegaer til konferanse når våren er på vei tilbake, velgerne er på vei tilbake, og når utfordringene synes å flytte seg fra oss og til andre partier. Hilme, på en vassvild mann. Ja. Hvis jeg får lov. Da går han av seg selv nå, eller? Ja, nå går han av seg selv. Ja, men da kan jeg... Jeg har alltid drømt om å bli regissør med sånn håndholdt kamera. Da kan vi liksom... Jeg skulle jo prøve å være varmere, men nå har jeg jo klart å slutte selv. Ja. Så han blir ikke noe, trenger ikke sånne hjelpemidler. Nei, men ok, med tolte. Nei, aldri.